sendt Rita Radio, lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 36, søndag, 28-37. Gi oss i dag vårt daglige brød. Gi oss. Dette er den vakre tillit barna har, de som venter alt fra sin far. Han som lar sin sol stå opp over ond og god, og lar det regne både over rettferdige og synder. Matteus 5,45. Og gir alt som lever føde i rette tid. Salme 104,27. Jesus lærer oss å be denne bønnen fordi den er en herliggjøring av vår far, fordi den er en anerkjennelse av hvor god han er, hinsides alt som er godt. Gi oss uttrykker også paktsforholdet. Vi er hans, og han er vår og for oss. Med dette oss anerkjenner han. Men dette oss anerkjenner ham også som alle menneskers far, og vi ber til ham for dem alle, i solidaritet med deres behov og lidelser. Vårt brød. Faderen som gir oss livet, kan ikke la være å gi oss den livsnødvendige føde, alle høvelige materielle og åndelige goder. I bergprekenen legger Jesus vekt på slik barnlig tillit som samarbeider med vår fars forsyn. Han vil ikke gjøre oss uvirksomme, men han vil befri oss fra stadig uro og bekymringer. Slik er Guds barns barnlige overgivelse. Dem som søker Guds rike og hans rettferd, lover han å gi alt i tillegg, for alt er Guds. Intet mangler for den som eier Gud, om da Gud ikke mangler ham. Men det at det finnes dem som sulter fordi de mangler brød, legger for dagen en annen dybde i denne bønnen. Den tragedie som hungersnød i verden utgjør, er et kall til alle kristne som ber i sannhet om å vise ansvarsfølelse virksom i handling overfor sine brødre, både i personlig livsførsel og i solidaritet med hele menneskenes familie. Dette ledd i Herrens bønn må ses i sammenheng med lignelsene om den fattige Lazarus og den siste dom. Lik gjær en deig skal den nye i riket får jorden til å heve seg ved Kristi ånd. Det skal synliggjøres ved at det innføres rettferdig forhold mellom personer og innenfor samfunnet, i økonomien og i internasjonale forhold, uten dermed å glemme at det ikke kan finnes rettferdige strukturer uten mennesker som ønsker å være rettferdige. Det dreier seg om vårt brød. Ett for mange. Saligprisningenes fattigdom er den dyd som består i å dele med andre. Den kaller til å gi videre og dele materielle og åndelige goder. Ikke av tvang, men av kjærlighet, slik at de som er rikelig, kan komme andres nød i møte. Be og arbeid. Be som om alt var avhengig av Gud, og arbeid som om alt var avhengig av dere. Etter at vi har utført vårt arbeid, er allikevel maten en gave fra vår far. Det er godt å be ham om den under takksigelse. Dette er bordbønnens mening i et kristent hjem. Denne bønnen og det ansvar den fører med seg, gjelder også en annen form for sult som mennesker dør av. Mennesket lever ikke bare av brød, men av hvert ord som kommer fra Herrens munn. Levitikus 8,3, Matteus 4,4.
det vil si av hans ord og hans ånde. Kristne må sette alt inn på å forkynne evangeliet for de fattige. Det finnes hunger på jorden, ikke hunger etter brød eller tørst etter vann, men etter å høre Herrens ord, Amos 8,11. Det er derfor den spesifikt kristne mening med den fjerde bønn går på livets brød, Guds ord som tas imot i tro, og Kristi legeme som tas imot i Eukaristien. I dag uttrykker også tillit. Det er Herren som lærer oss å be slik. Selv kunne vi aldri formaste oss til å finne på det. Siden det i første rekke dreier seg om hans ord og hans sønns legeme, er dette i dag ikke bare vår dødelige tids i dag, det er Guds i dag. Hvis du hver dag får brød, er hver dag for deg i dag. Tilhører Kristus deg i dag? Oppstår han hver dag for deg? Hvordan det? Du er min sønn, jeg har født deg i dag. Salme 2,7. I dag vil si, når Kristus oppstår. Daglige, dette ordet, forekommer ikke andre steder i Det nye testamentet. I timelig betydning er det en pedagogisk hentydning til i dag, for å lære oss å være tillitsfulle, uten å legge opp lager. I kvalitativ betydning betegner det det som er nødvendig for å leve, og i videre mening et hvert livsnødvendig gode. I bokstavlig betydning epiosius, overvesentlig, går det direkte på livets brød, Kristi legeme, det udødelighetens legemiddel uten hvilket vi ikke har liv i oss. Til sist, i forbindelse med den foregående, er den himmelske betydning klar. Dagen er Herrens dag, dagen for gjestebudet i riket, som foregripes i Eukaristien, som allerede nå er en forsmak på riket som kommer. Derfor bør den eukaristiske liturgi feires daglig. Eukaristien er vårt daglige brød. Det er en kraft som særpreger denne guddommelige spise, er kraft som forener. Den forener oss med frelserens legeme og gjør oss til hans lemmer, slik at vi kan bli det vi tar imot. Det daglige brød er også i de lesninger dere daglig hører i kirken, i de hymner som synges og som dere synger. Alt dette trenger vi på vår pilgrimsgang. Den himmelske far befaler oss å be om brød fra himmelen, som barn av himmelen. Kristus er selv det brød som ble sådd i jomfruen, hevet i legeme, knadd i lidelsen, stekt i gravens ovn, lagt på kirkens stabbur, satt frem på alterne, og som hver dag nærer de troende med himmelmat.